Skal du på toalettet, doen, dassen eller porselensguden? Kjært barn har mange navn, og du skal på melon. Sjekk først om det låses opp utenfra med skrujern, i tilfelle du får slag eller infarkt der inne, og at folk får deg ut og til sykehuset. Er du den private typen, se til at det ikke er det. Ikke dra i dørhåndtaket om det er rødt opptatt. Da kan du oppleve hoying innenfra. Gå inn når det er grønt og folk får gjort sitt der inne. Lås døra. Sjekk først om det er toalettpapir der. Er det krise, bruk tørkepapir ved vasken. Er du føne der, og så har du et problem. Hvis du finner ut dette etter at du har driti, bruk din egen underbukse, t-skjorte eller strømper. Såpa er det så som så med. Du kan bruke, og hvis det ikke er noe, bruk vann. Hvis det ikke er vann, har du et problem. Bruk ditt eget spytt. Sjekk skåla om det er fuktig sigar der, skyll ned. Sjekk om det er piss på gulvet, hvis det er. Og det er toalettpapir der. Gjør vaskehjelpen en tjeneste og tørk det opp. Ta ned setet og sett deg. Dra ned buksene. Da husker jeg en setning på toalettet til bestemora mi. Sitt i fred, men sitt ikke lenge. Husk at andre også kan trenge. Men jeg tar meg god tid, ikke stress. Bæsjen kan komme i fire stadier. Enten veldig hard, og man må trykke godt og lenge. Er du den spesielle typen, trykk den ut og inn igjen. Normal avføring, den tradisjonelle. Bløt bæsj som sjokoladepudding. Pass på å bruke godt med papir. Diaré, jeg sier ikke mer. Eller det som nesten bare er vann. Da pleier man som regel ikke å bruke så mye papir. Det er som å tørke tissen. Ikke tenk på problemer når du gjør litt fornøyende. Ikke tenk på lånet, tenk orgasme i stedet. La tisset gå samtidig, til du ikke får trykket ut mer. Ta tørk, husk at du får ut mer hvis du bretter og ikke krøller. Tørk at det ikke er mer enn dritt igjen på papiret. På munnbuksa og buksa. Skjørtet, skrubb ned toalettbørsta etterpå hvis det er striper der. Vask deg med det som er tilgjengelig. Lås opp. Vink inn nestemann, kvinne. Gi en klapp på skuldra og si: nå var du heldig. Opparma setet. Hvis det er noen der, gå til ditt.